Alle glad I sosiale sammenkomster på jobben, og spytter gjerne litt penger slik at alle får en bra fest. Men det jo hverdager det flest av. Så hva med å skape litt hygge hver dag, og ikke bare når det julebord eller sommerfest? Lunsjlevert gir dere god, næringsrik mat rett til arbeidsplassen. Da kan dere enkelt skape et hyggelig felles måltid, og slippe å bruke tid til å planlegge innkjøp, finne ut hvem som skal handle, hvor man skal handle, eller glemme maten hjemme. Vi leverer råvarene, dere trenger bare å sette frem maten. Slipp å velge mellom billig eller bra mat. Vi leverer begge deler samtidig. La lunsjen være et pusterom som åpner opp for gode samtaler, både faglige og private. Et felles måltid gjør deg bedre kjent med dine kolleger, og du samarbeider jo bedre med noen du stoler på. En mage full av god næringsrik mat øker effektiviteten og skaper et godt arbeidsmiljø. Men ikke la Hans sitte igjen med ryddingen hver dag. Sånn ja. Få lunsjen levert til din arbeidsplass. Fornøyde ansatte følger med på kjøpet.